er så mange alternativer. Jeg hadde klart meg med mindre enn halvparten, og hva i all verden skal jeg velge? Ja, vi skal gjøre det kort og enkelt. Det er søndag, og det er hviledag. Da skal vi gjøre minst mulig, men vi skal vie tid til Guds ord, og, ja, det, og gjerne ha fellesskap med andre kristne søstre og brødre, altså søsken. Og vi skal velge lyset. Hva betyr det? Det betyr at vi skal velge å leve et liv ledet av Guds nærvær i meg og deg, gjort mulig ved det Jesus gjorde på korset. Å leve i det Guds nærværet handler om å la den hellige ånd lede oss gjennom dagene, uken, månedene og årene. Resten av livet vårt, så har du ikke startet på det før, så er dagen i dag en ny mulighet. Ja. Å leve uten Gud med den hellige ånd, det er å leve i mørket. Og da tror vi at vi har kontroll, og vi tror vi vet hvor vi skal, men det er bare ett mål med livet, og det er å leve i lyset, det er å ha en relasjon til Gud, det er å bli ledet av den hellige ånd. Og å ikke leve i lyset, og ikke leve i Guds nærvær, og ikke ønske det, det er det samme som at Gud er skjult for meg og deg. Det blir konsekvensen. Men å leve i lyset, det får gjerne en annen konsekvens, og det er at jeg og du kan bli utfordret av samfunnet til å stå opp for det som er sant og rett og riktig. Og som jeg nevnt for noen dager siden, det er sannelig ikke enkelt å vite hva som er sant og rett og riktig når kirkesamfunn og menigheter så til de grader spriker i alle retninger. For noen dager siden så var det et ganske høyt antall kristne organisasjoner og kirkesamfunn som gikk sammen om en erklæring om hva de mener er å leve i lyset. Jeg skal lese litt fra en lederartikkel i den nyeste kristne avisen, Verdinytt, og det er redaktøren som har skrevet denne lederen. Overskriften er «Befriende klar tale». Kirke og organisasjoner som til sammen representerer flere hundre tusen kristne i landet vårt, brukte denne uka stemmen sin til å tale frimodig om temaer tidsånden ber oss tie om. De møtes med statlig meningspoliti fra høyeste nivå, men kan likevel ikke la være å tale om det de har sett og hørt. Skriv Torbjørn Nordgård innledningsvis i sin lederartikkel den 18. i 10. Og han fortsetter å skrive at vi står midt i strømmen av den milliardstore globale kristenheten når vi anerkjenner at det er ekteskapet mellom en mann og en kvinne som er den bibelske ramma for seksuelle relasjoner og samliv. At det er dypt problematisk å undervise barn og unge om flere kjønn. At kjønn kan være flytende og at de kan være født i feil kropp. Og at man bryter med både Guds skapervilje og barns rettigheter dersom man bevisst og planlagt fratar barn retten til å kjenne sin biologiske mor eller far og deres slekt. Det var altså en meningsutveksling på Dagsnytt 18 for noen dager siden, ja, på torsdag, der en unge KrF-politiker Joel Ystebø gikk i rette med statsråden. Og det statsråden brukte som argument var det at de som er definert innenfor begrepet skjev, de føler seg såret over denne uttalelsen som disse menigheten og kristne organisasjonene har da kommet med, sammenfattet i en brosjyre. Ja, men sånn vil det alltid være. Det vil alltid være noen som føler seg såret hvis ikke de får viljen sin. Men det er ikke opp til meg og deg å definere hva kjærlighet er for noe. Det har Gud definert. Men så er det sånn at det er fullt mulig å definere kjærlighet uten Guds innblanding og inngripen. Det vil si at vi gir avkall på den bibelske, altså Guds definisjon av kjærlighet, som vi finner blant annet i 1. Korinterbrev, det 13. kapittelet, vers 4-8. Vi kan nøye oss med filio, altså vennekjærligheten, og eros, og en til som jeg ikke kom på i farta. Vi kan nøye oss med det.
Vi kan nøye oss med det som er rent menneskelig. Og da er det klart at man blir såret når man opplever seg utestengt, når man som kristen opplever seg utestengt og trakket på. Og jeg skal ikke vifte med noen pekefinger, men jeg skal bare si det at enten lever man i lyset sammen med Gud ved den hellige ånd, gjort mulig ved Jesu død og oppstandelse, eller man lever i mørket. Og så er det opp til deg å være i dialog med Gud, be den hellige ånd om hjelp, til å lyse sterkt nok, sånn at du og jeg kan vite hva som er sant, hva som er sann kjærlighet. Og for å være sikker på at vi har Gud med oss, så skal jeg lese dagens bibeltekst, som står i Johannes et evangelium, det 12. kapitlet, vers 35 og 36. Jesus svarte, «Enda i liten stund er lyset hos dere. Dere må vandre mens dere har lyset, så ikke mørket faller over dere. Den som vandrer i mørket vet ikke hvor han går hen. Tro på lyset mens dere enda har lyset, så dere kan bli lysets barn.» Da Jesus hadde sagt dette, gikk han fra dem og skjulte seg for dem. Og hvem er Jesus skjult for? Han er skjult for dem som vel å ikke se ham. Jesus vil aldri være skjult for dem som har tatt imot ham og blitt fylt med den hellige ånd. Du og jeg har ingenting å tape på å vandre i lyset. Ingenting. Ja, men hvis det betyr at jeg ikke kan leve ut det som jeg definerer som kjærlighet, så har jeg alt å tape. Nei, å leve i Guds kjærlighet, agapekjærligheten, vil aldri være et tap. Det sørger Gud ved den hellige ånd for. Ha en velsignet flott søndag. I Jesu navn. Amen.